Come on, come on.
Vingene våre får ansvaret for bekkene deres. Du har stoppet han, så ikke bli med helt ut, for da får du alt for langt ved å løpe. Han er draget seg, nå du stopper. Siste han kommer ned, øvrigt skal vi vittne.
Noen gjennombrudder nå. Hvis det ikke noen der, så tar vi en runde, så kommer det av seg selv. Ikke tvinge gjennom, bare for at vi ønsker deg.
Thank you.
Gutta, vi har ikke noen bevegelse. Hvor de? Ikke slik! Vi er ikke slik!